Chelsea er i kjempetrøbbel etter sanksjoner mot Abramovic. Velkommen til pausepraten torsdag 10. mars ved Arve Vassbotten. Vi starter denne nyhetsoppdateringen hos en Premier League-rival, nemlig Chelsea. For der har det vært en oppsiktsvekkende utvikling i dag etter at den britiske regjeringen har frosset alle eiendelene til Chelsea-eier Roman Abramovic. Den britiske regjeringen har gått kraftig til verks mot 7 oligarker som en følge av Russlands invasjon i Ukraina. De er alle blitt pålagt reiseforbud, og alle oligarkenes midler er blitt frosset. Roman Abramovic kjøpte Chelsea i 2003, men la klubben ut for salg i forrige uke, nettopp på grunn av trusselen om sanksjoner mot ham. For Chelsea betyr dagens utvikling at klubben fortsatt kan spille kamper, men at et eventuelt salg av klubben nå blir satt på vent. Det er også veldig mye annet som blir strammet inn på. Chelsea får for eksempel ikke lov å selge flere billetter til sine kamper, bare sesongkortholdere kan gå på lagets kamper. Dette gjelder på ubestemt tid. Chelsea får heller ikke selge suvenirer til sine supportere, de får ikke kjøpe eller selge spillere eller inngå nye kontrakter med sine nåværende spillere. Chelsea får drive matsalg i forbindelse med kampene, og de får lov til å utbetale lønn til sine ansatte, inkludert spillerne og vaktmannskaper, og klubben får lov til å bruke inntil 500 000 pund per kamp på vakthold. Klubben kan fortsette å bruke penger på reiser til treninger og kamper, men det er til en sum opp til 20 000 pund per kamp. Chelsea vil også fortsette å motta penger fra Premier Leagues eksisterende TV-avtaler, men alle inntektene vil bli frosset og kan ikke bli tatt ut av klubben. Den britiske regjeringen må gi en spesiell dispensasjon om Chelsea skal bli solgt, og ingen av pengene fra et salg vil gå til Abramovic, verken direkte eller indirekte. Russeren vil med andre ord ikke få en penny ved et eventuelt salg av London-klubben. Etter å ha vært feilfrie i Champions League så langt med 7 av 7 seire, kom sesongens første tap i Europa tirsdag kveld. Men Liverpool drar inn store summer på sin deltakelse i Europas gjeveste klubbturnering. Bare det å gå videre fra åttendelsfinalen er verdt nesten 9 millioner pund. En oversikt over Liverpools inntekter fra Champions League så langt denne sesongen viser at klubben har dratt inn 75,38 millioner euro så langt, eller nesten 63 millioner pund. På toppen av det kommer også TV-inntektene. Da Liverpool gikk til kvartfinale forrige sesong, regnet finansbloggeren Swiss Ramble med at Liverpool hadde tjent 21,7 millioner pund i TV-inntekter. Dersom Liverpool når semifinalen i år, får de ytterligere 12,5 millioner euro i premiepenger. Da Jordan Henderson løftet trofeet i 2019, tjente Liverpool nesten 112 millioner euro bare i premiepenger. Real Madrid er videre i Champions League etter en uhyre dramatisk kamp mot Paris Saint-Germain, der to franskmenn sto i fokus for hvert sitt lag. Kylian Mbappé skåret i det første oppgjøret og skåret på nytt på Santiago Bernabeu, som trolig blir hans hjemmebane neste sesong. Men så våknet Karim Benzema og skåret hat-trick på 17 minutter. Dermed er Real Madrid videre til kvartfinalen i Champions League, og dermed har vi sett det siste av Mbappé, Neymar og Messi i årets turnering. Manchester City spilte 0-0 mot Sporting i den andre åttendelsfinalen onsdag, og gikk dermed videre etter 5-0 borte i den første kampen. Det mest interessante med Liverpool-øyne i den kampen var kanskje at Sebastian Coates var med å holde nullen på Etihad Stadium, og at Scott Carson kom inn og sto i mål i sin første Champions League-kamp på 16 år og 338 dager. Det var for Liverpool mot Juventus på veien til Istanbul-finalen i 2005, da var Scott Carson 19 år gammel. Nå er han 36 år. Med det er 4 av 8 lag klare for kvartfinalene. Liverpool, Bayern München, Real Madrid og Manchester City. I neste uke møtes Ajax og Benfica, Manchester United og Atletico Madrid, Juventus og Villarreal og Lille og Chelsea. Det var for øvrig Real Madrid som slo ut Liverpool fra kvartfinalen forrige sesong. Om det blir reprise av den kampen i årets turnering, finner vi ut av neste fredag når det er trekning i Nyon. Du har akkurat lyttet til pausepraten det siste døgnet med Liverpool fra Liverpool Supporterklubb Norge. En nyhetssending som legges ut på alle hverdager. For flere nyheter, besøk liverpool.no.